Kom igjen. Takk. Ja. Bra. Ja. Har du? Kom igjen nå. Kom igjen. På plass. Kom igjen. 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 På plass. Nei. Start. Kom igjen. Kom igjen. Press. Trykk på. Kom igjen. På plass. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Start! Kom igjen! Opp med det! Ja! Hallo? Kom igjen! Kom an! Bra! Hallo? Kom an nå! På han opp! Dra på nå! Kom igjen! Opp, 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 opp! Rett ut! Ja! Ja da! Ja! Ja da! Ok! Kom igjen! Kino på meg!